Ja, god dag, Bergen. Jeg har vært med i De Grønne siden slutten av 80-tallet, så jeg er faktisk veteran i dette lille miljøet som nå blir større og større og større. Alle partiene mister noen av velgerne sine til oss. Det er vi veldig glad for. Vi ser ikke med medlidenhet på de andre partiene vi. Det er stort sett en ting det handler om. Det er en liten ting det handler om, nemlig å redde verden. En bitte, bitte liten ting. Jeg skrev en sang om de som på sitt vis forsøker å redde verden fra sitt ståsted. Og den skrev jeg på midten av 70-tallet, og de som gjorde det, de kalte jeg for hekser. Siste sjans å gå i heksedans. 10.000 majonetter spreller inn i tusen hjem, med teddybjørn i senga og små ting å vise frem. Men uten mann og månen, uten stans, kom til heksedans. Sin synd og sjette sans å gå i heksedans. En mann i mørket roper at hans kirke er en skog, at stedet er hans styrke, at hans våpen er en plog. Han vandrer som en Kristus uten krans ut i heksedans. Er som stål, men ute synger sårt om skjebnen hans i en heksedans. Vi følger kun sin egen lov og så sitt eget frø, mer religiøst enn paven som er radikalt enn rød. Vi spår en bedre verden med sin glans fra en heksedans. I verden og i Norge. Jeg har en sang til, og så skal vi få Tom Sverre Tommen, som er vår første kandidat, til å snakke litt, og så kommer jeg tilbake og spiller litt til. Aldri mer politikk. Jeg har sittet i kommunestyret og følte meg så maktesløs i forhold til de store spørsmålene. Jeg rømte til Afrika og bodde og jobbet der i 4 år.
Jeg skal ikke ta, sitte på et politisk møte med hele mitt liv, tenkte jeg. Det nytter ikke. Og klimautslippene går rett til himmels, og politikerne er tafatt. Da jeg kom ned der, så jeg konsekvensene av klimaendringene. Jeg så hvordan landsbyer installerte seg på nye steder i løpet av de årene jeg bodde der. Jeg så hvordan det førte til krig mellom de som hadde bodd der før og de nye som kom. Og så jeg at de gikk løs på naturreservatet, utryddet antilopestammen der og jaget vekk bavianene som jeg brukte å kjøre forbi og gi bananer av til. Klimaendringene endret området bodde dramatisk. Jeg hadde venner som sa, hvert år har vi kunnet sådd på samme tid, og vi var sikre på at det gir, og det gjorde vi i år også. Så kom regnet sånn som det bruker, men så forsvant det igjen, og nå har vi mistet hele avlingen vår. Nå sitter vi uten nål i veggen. Kan ikke du gi oss litt penger? Vi vet ikke hva vi skal greie oss. Dette er klimaendringene, og de så med egne øyne. Det var mine venner dette gikk utover. Og så jeg Eva Jolie på TV, for vi hadde franske TV-kanaler. Og så kan hun løfte de grønne opp og gjorde de til en politisk kraft i Frankrike som satt agendaen. Da tenkte jeg, kanskje jeg må tilbake igjen. Så ringte Sondre Bråstrand meg og sa, Tom, vi trenger din støtte. Du er en sånn halvkjent miljøaktivist her i Bergen. Kan ikke du stå på lista vår? Så sa jeg, Sondre, det skal ikke bare stå på lista, men jeg skal kjempe og slåss for at vi skal få de grønne opp i Norge. Fra null til ingenting. Og her står vi. Vi er det mest hurtigvoksende partiet i Norge. Vi får nesten 100 nye medlemmer nå. Det er mange som stiller seg bak bevegelsen. CO2-utslippene i Norge, de har gått opp, de rene CO2-utslippene, med 30% omtrent fra 1990. Det er ikke sant at dette går rett vei, det går gale vei. Så jeg har hatt 2 år med dale utslipp, og det var i 2009 og i fjor. Og det handler om at da var olje- og gassprisene høye, mens det var mye vatten. Så står dere på Statistisk sentralbyrås hjemmeside, så forklarer de om at dette var økonomiske konjunkturer som gjør at vi har hatt noen små nedhopp. Men det går virkelig gale veien med klimagassutslippene. Det er 2 måneder siden et samlet storting stemte for over 20 nye konsesjoner i Barentshavet nordøst. Der forskerne sier at det ikke bør borres. Et samlet storting. Det er ingen som ønsker en ny kurs. Vi vil ha stø kurs. Ja, men stø kurs mot avgrunnen. Det er feil vei, det. Stemme gitaren. Takk. Beklager. Skal vi få begynt snart, eller? Er det klart? Sondre, nå må du bare puste der. Du skal puste. Har du noe du vil si til publikum, Sondre? Hallo alle sammen. Vi er straks i gang. Så det er verdt å vente på, håper jeg. Vi kan virke greie, men alle sliter med sitt. De beste menn er fulle av dritt. Men har skjønt at det er lite å vinne på å vise frem det stygge der inne. Kunne hender det bobler over når tankene spinner og hjertet sår. Kan alle se det stygge? Åndsyn er det ord i en konstruert hygge. Skyggene danner et mønster. Solen er et monster. Solen er et monster. Solen er et monster. Solstråler skader, det er noe alle vet. Ingen er snille med god samvittighet. Men vi strekker
leker oss i all utilstrekkelighet. Snubler i moralen, i en vittighet. Vi har mer dritt enn vi behøver.